måste bli med Lasse Norling. Kjører grønn Toyota Hi-Ace med varebilskilter.
sent ikväll så kommer det bilder. Sent ikväll, du ska gå hem på festen eller? Ja, någon har ju jobbat också. Ja, det är ju grej. Vi kan få se ett bilder från när jag var på Facebook. Du vet inte gamla var, vet du? När du körde rally på Bjerkevann och så blev det så sinta bilder ut. Da måtte de ha kryss, tenk og lykke, og lykke, lykke. Alles vill och bommer lite på svingen. Du blir rallig grann så. Se han med gamle går nå. Det går jo sidelengs. Og det går rundt og bang! Da kan jeg endelig gå med banen. Bak skiltet bak der. Der står et fartpassat som går midt i veien som blir flyttet ved makt.